velkommen til en ny episode av Sommerquizen. Nå skal jeg gjøre som jeg alltid gjør, lese opp 10 forskjellige spørsmål fra denne boka. Og dagens kategorinavn er vitenskapsmiks. Og her er det jeg lurer på i dag. Spørsmål nummer 1. Hvilken planet i stjernesystemet vårt roterer om sin egen akse i motsatt retning av de andre planetene? Spørsmål nummer 2. Hvilken potensielt livstruende barnesykdom kunne man vaksinere seg mot i Norge i 1969? Spørsmål nummer 3. Hvilken type organisme er gjær? Spørsmål nummer 4. Hvor mange grader Celsius tilfører 0 Kelvin? Spørsmål nummer 5. Hvilken pH-verdi har rent vann? Spørsmål nummer 6. Hvor mange knottler består kroppen av? Spørsmål nummer 7. Hvilket grunnstoff har forkortelsen HG? Spørsmål nummer 8. Hvor langt er det rundt ekvator? Spørsmål nummer 9. Hva er hypotermi? Hva er hypotermi? Spørsmål nummer 10. Hvor stor andel i vekt av kroppen utgjør muskler?